har vi oksen 11929 Ingul. Det er en okse som kommer fra Inderøy i Trøndelag. Oppdrettere er Veronica og Kjetil Ingul. Det er en kolla okse som har 11684 Hofsbakk som far og 10579 Eggtrøen som morfar. Oksen bærer med seg gode gener. Den har høye verdier på mange egenskaper. Den er spesielt god på melk og kalvingsvansker far til ku. Kan også nevne kjøtt, lynne og jurhelse som sterke egenskaper hos denne oksen. I tillegg til at den forventes å gi døtre med god spenavstand mellom bakspenene.